Vi startet for snart 10 år siden og har produsert massevis av kortfilmer, opptrykksfilmer, reklamer, koprodusert flere spillefilmer med, gjennom Sørfond. Den selskapet ble startet av meg og Marie Fuglestein-Leigreid. Jeg ville nok sagt ja til denne filmen nesten uten å lese manus, for jeg stoler sånn på det Anders kommer med. Og vi hadde en veldig god erfaring med han før vi laget Haikeren. Men det som er min absolutte favorittting, hvis jeg må nevne noe, tror jeg er humoren som han tar med seg inn i filmen din. Planen vår for denne filmen er å få den ut på så masse festivaler som overhovedet mulig, selvfølgelig. Vi jobber alltid med å prøve å få satt den opp, så gjerne en forfilm på kino, før en spillefilm, eventuelt selge den inn til TV. Men det viktigste med denne filmen er å få markert egentlig Anders Teig, først og fremst, som en rivende dyktig regissør og manusforfatter. Det er vanskelig å være filmarbeider i Norge, enten på lav budsjett eller høyt budsjett. For det er, vi er et lite land, og vi har ikke alle de samme forutsetningene alltid for å kunne gjennomføre. Min største bekymring, og det er det alltid, er at man skal klare det innenfor rammene, men samtidig passe på at alle filmarbeidere har en god lønn, at de har de gode rammene de skal ha på en arbeidsplass. Og at vi skal likevel klare å gjennomføre filmen med den kvaliteten filmen fortjener å ha. Men dette er for så vidt en bekymring jeg har, uavhengig om det er et lavt budsjett eller et høyt budsjett. For det er en viktig faktor. Denne filmen handler om en ransgjeng med 4 barske fyrer og en idiot. Filmen handler om et ranslag som skal rane bank. De er klare utenfor banken til å så går det alvorlig galt. Jeg håper at han kommer inn på noen festivaler. Han kan være forfilm på en eller annen actionfilm på kino i Norge. Jeg vet ikke om det har sikkert med lengde å gjøre og hvor bra han er og sånt. Men det er i hvert fall det som er drømmen og håpet. Også at han blir vist flest mulig folk får sett han. Vi hadde ikke noe sånn fast punkt at nå skyter vi den karakteren, nå skyter vi den karakteren. Det var fotografen Stian skulle gå frem og tilbake uten at han som styrte fokus helt visste hvor vi skulle heller. Vi skulle prøve å sette han litt ut, sånn at av og til går det inn av fokus, av og til ut av fokus. Så da hadde du mye bevegelse og fart, og det, forhåpentligvis ville det gi litt mer intensitet i hele filmen. Og så var tanken at vi skulle gjøre sånn at tanken var at karakterene i filmen, de tror at de er en actionfilm på en måte, og, mens de egentlig er en komedie. Hvis det gir noe mening der, men altså, tanken er i hvert fall at settingen er actionfilm, mens det er mer komedie. Det var det som var morsomt å se, var jo at det er en voksne menn får lekevåpen i hendene. Hvordan stemningen blir veldig spesiell da. Det var morsomt å se. Og så er det jo, selv om våpen og blod og sånn egentlig ikke er noe er veldig morsomt da, så var det egentlig veldig gøy å lage den filmen der. Og
sprute med en blodsprutemaskin og smelle med våpen og skru lyd så det smeller og ringer i ørene. Det var veldig gøy å spille med disse skuespillerne som jeg var så heldig å få tak i også da. For det var en opplevelse å bare stå og se på skjermen når de spilte inn. Jeg synes det levde for første sekund da. Og det var veldig gøy å se. Nei, det var helt naturlig å ta kontakt med Duofilm siden de hadde produsert Haikeren. Og det var veldig hyggelig at de hadde lyst å produsere Strykebrekk, og at de likte manuset så godt at vi kjempet lenge for å få nok støtte til å lage filmen. Og de var med på fra dag én. Planlagt av effektbilder var det tre stykk med en CG-flye. Det kom i tillegg noen ting som ikke fungerte helt på sett. Så det er sånne fixed in post shots og litt ekstra blod, røyk og noen små fixes i forhold til et mikrofon som kom inn i shotet. Så det er egentlig ganske standard. Første utfordring i effektene var den 3D-flyen, og budsjettet tillot ikke at man setter seg ned og bygger den helt fra bunnen. Så jeg fant en ferdig modell som var sånn 80% av det vi trengte, og tok den inn og begynte å jobbe med den. Ta imot filene fra produksjonen. Ta de inn i compositing og få de ut igjen uten at farger eller noe annet ble ødelagt så man kunne klippe mellom redigerte og uredigerte bilder. Jeg valgte å filme denne filmen på en Alexa Mini, fordi at det skulle ha plass inn i bilen og alt. Og så kuttet vi ned ganske mye på linsevalgene. Altså, vi hadde vel 16, 35 og 50. Det var det vi trengte på en måte. Veldig mye av filmen er filmet på 16 mm, rett opp i ansiktet på folk. Så veldig sånn gatedokumentarisk stil da. Nei, Anders hadde lyst på en sånn grittig, mørk stil da. Alvorlig og ekte, men også så har du den surrealistiske humoren oppi det hele da. Det er vanskelig å definere stil på den måten, men dystert var noe vi gikk for. I forkant så snakket meg og Anders mye om stilvalg da. Mest av alt egentlig. Han nevnte Mission Impossible som en referanse på både farger og på en måte kamerastil da. Så vi diskuterte mest stil på filmen egentlig i forkant altså. Og så selvfølgelig litt sånn skuespiller og actions, men jeg ville jo vite minst mulig i forkant, så
Vi diskuterte ikke for mye, kan du si. Vi prøvde å gjøre det sånn at jeg kunne komme inn der, og uten å egentlig vite helt hva jeg skulle være med på. Altså en utfordring med å jobbe med lavbudsjettsfilmer er jo selvfølgelig det at du må ta alle valgene på i forkant. Altså du kan ikke bare ta med hele linspakken og velge alt. Jeg ser veldig frem imot å se den her på stor skjerm. Så jeg tror det kan bli gøy.